Nyheten om at USAs høyesterett endelig skal oppheve amerikansk abortlov etter nesten 50 år, er overveldende. USA sa ja til fri abort da høyesterett dømte i rettssaken Roe v. Wade i 1973. Det nye høyesterettsflertallet jobber nå med dom i en sak som kan endre det hele, og en lekkasje fra rettens interne behandling har satt fyr på USA. Det er sagt mye om den amerikanske ja til livet-bevegelsen i denne spalten. Deres utrettelige kamp mot landets svært liberale abortlover er til inspirasjon for alle oss som kjenner kallet til å kjempe kristne kamper som kan virke umulige. Amerikansk populærkultur med Hollywood og teknologiindustrien i spissen er massivt på lag med de som ønsker fri abort nærmest frem til fødselsøyeblikket. Men mot landets to sterkeste maktsentra i kulturkrigen er altså ja til livet-bevegelsen i ferd med å vinne en eventyrlig seier. Utnevnelsen av tre konservative høyesterettsdommere og den forrige presidenten er den direkte foranledningen til det som nå skjer. De mange kristne som stemte på Trump, noen av dem med sterke forbehold, er nå i ferd med å få den seieren de håpet på, som de ikke fikk, hverken av Reagan, Bush senior eller Bush junior. Det smaker godt. Ikke minst fordi mange har måttet betale en høy pris for den splittelsen det forrige presidentskapet skapte, både i menigheter, familier og på arbeidsplasser. Mange vil mene at det var verdt det. For omstøtelsen av høyesterettsdommen i Roe v. Wade fra 1973 er den største seieren man kunne tenke seg, og det vet alle, både støttespillere og motstandere. Derfor koker det nå i USA. Lekkasjen fra høyesterettsbehandlingen er det første uttrykket for det. En sånn lekkasje er noe som så godt som aldri skjer. Utro tjenere må stå bak det for å forsøke å skape en motreaksjon og presse flertallet i høyesterett til å bøye av før dommen skal bli offentlig i sommer. Høyesterettsdommer Clarence Thomas, en av de som har uttalt seg offentlig om saken, han sier at lekkasjen vitner om sviktende respekt for institusjonen høyesterett. Han sier at retten ikke vil la seg bølle med, og at man ikke kan ha et fritt samfunn uten stabile institusjoner. Skulle dommen bli sånn som lekkasjen varsler, betyr det at abort vil være så godt som forbudt i omtrent halvparten av USAs delstater i løpet av overskuelig fremtid. Det vil fortsatt være mulig å få gjennomført abort mange steder, og i de mest liberale statene kan det gjøres frem til fødsel. Forutsatt at man finner en lege som er kald nok til å gjøre det. Selv om seieren i denne saken kan knyttes direkte til høyesterettsflertallet som har endret seg, så er forklaringen langt dypere. Dette er først og fremst et resultat av en massiv og systematisk kamp kjempet gjennom 50 år. Og den er kjempet av en bevegelse som har gjort det stikk motsatte av hva den kristne bevegelsen i Norge har gjort. I Norge gir vi opp dersom vi taper et slag. I stedet for å samle krefter og inspirere hverandre til trofast kamp, pakker vi ned plakatene og går hjem og tenker at slaget er tapt for alltid. Det kan sies over abortkampen og kampen mot pride-ideologien. For veldig mange i Amerika er det altså annerledes. Gjennom barmhjertighetsarbeid, informasjonsarbeid, politisk aktivisme og bønn har de kjempet seg opp denne motbakken i 50 år, og nå er seieren i sikte. Det burde være til inspirasjon for oss alle.